Når begynte du å sykle? Jeg begynte å sykle i 1993, begynte jeg å sykle. Jeg var fotballspiller egentlig, eller jeg kaller hobbyspiller i slik tredje divisjon, og var mye skade og sleit litt, og kompiser til meg som gikk på ski og sånn, drev å sykle litt, så ble jeg med dem. Så ja, så ble det egentlig det da, for det var artig, og ingen skader, og det var morsomt å kjøre hit. Du har gjort dette i veldig mange år. Hvor får du all motivasjonen fra? Nei, det vel egentlig enkelt og greit, fordi det moro, og det vel det som driver meg, å prøve å hele tiden å bli bedre, og det har jeg jo for så vidt klart i mange år, og jeg føler vel kanskje at jeg har vel litt vært noe bedre enn det jeg gjør nå, og det er jo slike detaljer med treninger og slik som gjør at jeg har klart det da, så det er jo motiverende å prøve å bli bedre hele tiden. Men hvordan tror du forholdene blir i år? Det ser jo veldig lyst ut da, med sol og oppholdsvær, og det ligger an til at det kan bli en veldig god tid. Tiden din i fjor, det var 2.47. Har du planer om å forbedre den? Ja, jeg har jo det. Muligheten til det er jo bra. Jeg er sterk nok til å kjøre fortere. Det kommer an, det er tilfelligheter. Har den litt flaksen med seg i starten og ikke skjer noe spesielt, og er med gjennom første terrengpartiet på Djupåse, så kan det gå veldig fort. Men hvordan har du forberedt deg i år? Nei, jeg har jo forberedt meg for så vidt helt siden 1. november, jeg med god trening gjennom vinteren, og har kjørt jevnt og trutt med ritt, og ja, kanskje hvilt meg litt mer nå utover høsten, men jeg har jevnt og trutt kjørt meg slik som jeg føler er det rette for å prestere, både nå på Birkebeineren og på andre viktige ritt da. Er det noen spesielle du har lyst til å slå i år? Nei, jeg har jo lyst til å slå alle. Det er jo ingen som er noe... Det er jo ingen som jeg ser på som noen mer konkurrenter enn noen annen. Men det er klart... Nå har vi jo sett det de siste årene at det er svensker som har vært de beste på dette rittet her. Og flere andre ritt som vi konkurrerer. Og klart det hadde vært moro å slå samt og slett de svenske. Det er alltid moro å slå de. Men hva tror du blir det tøffeste i år? Nei, det er to utfordringer som jeg ser på som størst. Og det første er å være med teten gjennom det første terrengpartiet. Det er utfordrende, for det går det veldig fort. Og er du ute med der, så er sannsynligvis løpet kjørt, det viser historien. Og så er det avslutningen som er den røff, den... Er du ute på hugget der, så da har du ikke sjans. Du har deltatt 21 ganger og har like mange merker. Hva er hemmeligheten? Nei, det er vel gode forberedelser og litt flaks da. Du skal jo ha litt grann av flaks. Det var vel en gang jeg punkterte en par ganger og flenge dekket mitt som jeg så vidt tok med meg i mål med litt teip. Og tilfelligvis så stod det en Røde Kors-stasjon der som hadde teip og diverse som jeg trengte for å få fikse det. Så den gangen var jo... på håret at jeg klarte, men ellers så har det gått nesten problemfritt. Men du som familiefar, hvordan har du tid til all den treningen? Nei, det er jo litt hard prioritering, og noen ganger så skal jeg ikke under en stol at jeg kunne sikkert ha vært mer hjemme, men det har gått bra til nå, og familien synes det er greit, men noen ganger er det sikkert litt tøft. Du har hatt en veldig lang karriere. Hva er det største du har oppnådd? Nei, jeg har jo venner nå, både norske og svenske, det som heter Cupritt på landevei, og det er veldig bra. Og det er jo 11 år siden nå, så ble det jo på pallen i Birken da, når det var World Cup. Og da var jo de beste fra Europa her som var med i den World Cupen, og det var en stor opplevelse. Så jeg har vært nummer 3 i nordisk mesterskap, og... Jeg har til gode å vinne en av de største rytta, og har ikke helt gitt opp håpet, selv om jeg ser at det er veldig vanskelig. Tusen takk.